Nei, nå tar jeg. Så legger du det på YouTube, mamma. Så hadde jeg sånn hårfrisyre hvor jeg hadde fått sånn 30 liter med hårspray. Så skal jeg rette håret, så knakk det bare rett av. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal orke å smyke meg. Jeg har ikke med hårbrus en gang, jeg føler meg veldig forberedt. Jeg har med hårbruske. Eple er så godt, eple er så godt. Vi skal danse bare med. Ok, kan jeg legge sånn. Vi kommer ikke til å bli ferdig, så skal jeg se. Å herregud, jeg er Skrillex! Vi skal danse til en sang som heter Kiss, som vi synes er veldig fin, og vi har danset til den på Creative før. Så det er veldig kult. Og vi gleder oss veldig. Vi gleder oss veldig. Nå er vi på Smia, fordi vi skal danse på Prince-konsert, ja. Ja, sorry, kom igjen, styr deg. Jeg trenger alle scenen. Det gikk. Jeg skjønte ikke det gjør meg. Altså, det kunne absolutt gått bedre, men det var jo en bra generalprøve. Første gang, så gikk det ikke bra. Ja. Jeg manglet lyder, ja. Ja, det var litt vanskelig uten lyder. Det er masse lyder i bakgrunnen som vi hitter på, som ikke er der nå. Asch, så det er litt vanskelig. Men det går bra! Vi kan lage hittene i hodet vårt. Ja, det kan vi, vet du. Stay positive. Nå skal vi gå skikkelig sånn. Jeg synes det er vanskelig for langt. Det er snakk nå, skal vi være med. Etter snakken så er det tre danser og så. Sanger og sanger. Hvordan var tassen? Vi kan varme opp igjen. Åh, en danser! Ok, jeg vil bare kjempefort ta på den. Det er litt fint. Hepp, hepp! Hva er det der? Nei! Nydelig! Da! Fakker! Manu, sjekk om jeg har alt. Har jeg alt? Ja! Ok! Jeg er litt lenger ned. Jeg er så super!